Hva som skjedde med deg? Jeg ble stoppet I passkontrollen, ja. Ja, en typisk Birgit Ryningen situasjon. Ja, så sa de at passet mitt var rapportert lost og stolen. Så du reiser på et stjelt pass, du? Ja, og det ble rapportert stjelt I 2005, da. Fiffi. Så jeg har jo reist med stjert pass. Jeg kom inn med visakortet.